Marion Eilertsen, med forestillingen av Mamma Heks så feires et 40-årsjubileum som skuespiller. Og jeg må jo starte med å spørre, hva gjorde at du ønsket et liv på scenen? Ja, nei, altså, da jeg var 8 år, det vil si, jeg kan starte med da jeg var 4 år, da sa jeg til mora mi at hvis hun ville bli flyvertinne, så skulle jeg love å ikke bli skuespiller. Og Gud vet hvor jeg hadde det ifra, for ikke hadde jeg sett et fly, og ikke visste jeg hva en skuespiller var, men jeg sa det til henne. Og da jeg var 8 år, så fikk jeg den fantastiske opplevelsen å oppleve Ingolf Rogde på scenen i Svolvær, som spilte Jeppe på Bjerget. Og det var en så skjellsettende opplevelse, at jeg tror der og da bestemte jeg meg for at det skulle jeg også. 40 år i rampelyset, hvordan har det vært? Ja, det har vært fint. Masse arbeid. Strevsomt. Veldig flott. Det har vært, ja, det har vært intenst, vil jeg si. Jeg skjønner ikke egentlig hvor disse 40 årene er blitt av. Fatt og begripe ikke. Det har gått så fort. Du beskriver det som intenst, men er det andre måter å beskrive dette yrkeslivet på? Det krever veldig mye arbeid. Jeg tror ikke folk aner hvor mye vi jobber egentlig. Du fyller 65 år i januar. Ja. Hvor lenge tenker du å fortsette å stå på scenen? Nei, så lenge helsa holder, og så lenge jeg kan, og så lenge jeg får lov, så har jeg tenkt å fortsette. Jeg har jobbet så mye at dette på en måte er blitt mitt liv. Og hold på å si, hvis ikke jeg skal stå på scenen, så vet jeg ikke. Jeg tror jeg måtte forberede meg ganske lang tid for et annet type liv, altså. Thank you.
Mm.